I denne filmen skal jeg vise deg hvordan du oppretter kontoen 2910 gjeld til ansatte eller eiere. Denne brukes hvis du er et aksjeselskap og du har hatt utlegg. Da trykker du på fanen innstillinger, og du går på kontoplan under systemoppsett på venstre side. Og trykk på opprett konto. Her legger vi inn kontonummer 2910. Og navnet blir gjeld. Gjeld til ansatte / eiere. Nøkkeltallskode, så setter du en annen kortsiktig gjeld. Den finner vi nedover uttrekksmenyen her. Skal vi se. Der. Og dette er en type balanse. Og resten står det som default. Og trykk OK. Sånn, da har du opprettet kontoen 2910 gjeld til ansatte og eiere. Lurer på mer rundt Economic og dens funksjoner, så kan du bruke min nyttige hjelpefunksjon, den finner øverst høyre hjørne. Eller ta kontakt med vår support. Lykke til!